Student på laget i Bergen 1960-1972, skrevet av Nils Roger Sundfør på historie mellomfag høsten 1997. Fra tradisjonelt språkorientert mållag til venstrepolitisk frontorganisasjon. Studentmålaget vært til. Studentmålaget i Bergen er like gammelt som universitetet. Det arbeidet godt den første tid etter skipinga, men laget gikk inn i førstninga av 1950-året. Verksemda lå nede til laget vart oppad skipa torsdag 17. mars 1960. Universitetet i Bergen vart oppretta ved lov i 1946 på grunn av den smale rekrutteringsbasisen og det låge talet på studenter i disse åra, var universitetet i disse åra et eliteuniversitet. Fram til 1955 oversteg talet bare ett år 500. Fra 1955 starta likevel ei sterk auke. I 1960 passerte ein 1000 studenter. I 1966 3000, i 1972 7000. Denne eksplosjonsarta utviklinga gjorde at eliteuniversitetet fra det første tiåret nå ble et masseuniversitet. I tillegg til at studentgruppa auka, skjedde det også ei sosial og geografisk utjevning mellom studentene fra midten på 1950-tallet. Studentene ble i større grad enn tidligere rekruttert fra lågere sosiale lag. Det var ikke lenger bare de som kom fra velstående, ressurssterke familier som kunne ta universitetsutdanning. Velferdssamfunnet og den aktive utdanningspolitikken på 1950- og 1960-tallet førte til en økende sosial mobilitet. Tallet på studenter fra Bergen by gikk ned relativt sett fra 1950-året og fram til 1970. Særlig sterkt var fallet i perioden 1956-1964. Den tiden da tallet på studentene ved universitetet virkelig tok til å stige. En stor del av de nye studentene disse årene var vestlendinger ellers, samtidig som en også tok til å fange opp studenter fra resten av landet. Det at de nye studentene i stor grad kom fra andre sosiale lag og geografiske områder enn tidligere, gjorde at det ble enklere å organisere særinteresser. Dette førte til en mengd nye organisasjoner som ble skipet i begynnelsen av 1960-tallet. En av de organisasjonene som vokste fram var Studentmålaget. Formålet med skipingen av Studentmålaget var at en ønskte å samle den målinteresserte landsungdommen ved universitetet under ei fane. Det var disse studentene som skulle stå i brodden for målarbeidet gjennom at laget kunne få nynorskstudentene med på ting som skjedde, og at laget var avhengig av høyt medlemstall for å bli en sterk organisasjon. En ønskte å skape vørdner for talemålet og være en motvekt mot den sterke påvirkningen fra bokmålet som en del av en nynorsk front. Men var Studentmållaget et tradisjonelt språkorientert mållag gjennom perioden 1960-1972, var vørdner for talemålet og kampen for nynorsk det som alltid stod mest sentralt. I denne oppgaven vil jeg se på nettopp disse aspekter, da i lys av historier til universitetet og samfunnet ellers, som er avgjørende for utviklingen i Studentmålaget. Etableringsfasen 1960-1967. Studentmålaget var en ren universitetsorganisasjon. Det som skjedde i samfunnet ellers var sett på som mindre viktig. Dette kom av at en ikke så sammenhengen mellom ytre handlinger og målsaker. Derfor var det ikke slik at disse sakene skulle diskuteres på møtet i laget. Møtet tok for seg de tradisjonelle målsakene og var av karakter nærest som rene kulturkvelder. Som debattforum var laget ikke suverent på grunn av det urbane trykket. Bergen by var innoverrettet, og det var bymålet som var den akseptable talenormen. Studentmålaget var i begynnelsen en liten klubb av akademikere som drev måldyrking. Det var en møtested for sosialt samvær som ikke hadde noe liv mellom samkommene. At ytre handlinger var sett på som mindre viktig, gjorde at laget spilte en sekundær rolle på det politiske feltet.
Det hadde de for som organisasjon, en veik status ved universitetet. Formannsvervet var tungt og tidkrevende, formannen skulle velges på halvårsmøte, og det var val av ny formann hvert halvår. Det ble sett på som et kulturverv, det å styre kampen for den nynorske kulturen var en særs viktig oppgave. Derfor var det prestisje knyttet til vervet. Formannen kunne ha stor innvirkning på dagen. For de som var virkelige ledere av disse, var det til dømes lett å få igjennom enskilde tema på møteplanen, dersom disse ikke var for kontroversielle. Det ble sett på som formannens oppgave å utarbeide møteplanen. Generelt var det ikke noen debatt om det som ble satt opp. Styret fungerte kun som bare som en støttegruppe i denne saken. I andre saker derimot var styret aktivt. Spørsmål om eier avis til dømes ble sterkt debatt. Det var ulike holdninger til hva profil aviser skulle ha, om laget i det hele kunne ta på seg denne oppgaven. Når det gjelder valg av tema til møtet, var det visse omsyn som måtte takes. Formann og styre ble valgt på semesteravslutningen i laget, og hadde kort tid på seg til å sette opp møteplanen. Dessuten kunne en ikke bare velge tema av ren idealisme. Det økonomiske aspektet måtte vurderes nøye. En kunne ikke velge de foredragsholderne som tok det høyeste honoraret, og temaet måtte være så interessant at det trekte en stor tilhørermasse. Ønsket om høy tilslutning var kanskje det som framfor alt avgjorde hva en tok opp på møtet. Det var tilslutningen som holdt organisasjonen i live. Dersom en skulle få nye medlemmer i laget, var en avhengig av høy tilslutning på møtet. Medlemskontingenten var det som bar økonomien, i tillegg til pengestønad fra andre lag og organisasjoner. Studentmållaget tok imot stønad fra t.d. Bondeungdomslaget, Haugesund Mållag og Norges Mållag. En fikk dessuten bokgaver fra samlaget som ble loddet ut. Dersom dette ikke rakk til, ble det somme tider skipet dansekvelder for å få penger i kassa. I de første årene hadde laget også penger i banken fra det eldre studentmållaget. Alle disse faktorene var avgjørende for den økonomiske ståa. Når det gjelder medlemstallet, lå det på om lag 40 fra Skipingi og fram til høsten 1963. Dette svarer ikke til de forventningene som styret hadde, men halvårsmøtet 1963 viste at laget var i framgang. Møteverksemden hadde vært god, og 70 lagsfolk hadde tegnet seg som medlemmer. En hadde som mål å nå 100 medlemmer, noe en klarer høsten 1964. Styret kunne melde om et godt arbeidsår med 3 styremøter og 4 møter. Våren 1965 ble et nytt godt semester for laget med 5 møter og 2 styremøter. 170 medlemmer var en øke på 70 på et halvår. Det høyeste medlemstallet i hele perioden 1960-67 får en høsten 1965 med 220 medlemmer. Aktiviteten hadde vært framifrå. Det hadde vært aksjoner fra aviser Dag og Tid, og studieringen om kringkastingen hadde arbeidet bra. I tillegg til 4 møter hadde en hatt kulturelle og sosiale tilskipinger som fjelltur, teatertur og kveldsete. Konklusjonen for perioden 1960-65 ble at medlemstallet øker i takt med tallet på landsungdom ved universitetet, og møteverksemden øker. Den stigende medlemskorgen stopper høsten 1965. Nå kommer det en fallende korg som ikke stanner før våren 1968. Et medlemstall på 200 våren 1966, 145 høsten 1966, 100 våren 1967 og 67 høsten 1967 er vanskelig å forklare. Fallet er dramatisk. I løpet av 2 år hadde en mist så mange lagsfolk at det var at ende på 1963-nivå. På halvårsmøtet 1967 ble det stilt spørsmål om studentmålaget burde takes opp til revisjon på grunn av det lave medlemstallet. Samstundes øker møteverksemden i laget og tallet på landsungdom ved universitetet i disse årene, og økonomien i laget ble bedre enn noen gang. I tiden fram til 1966 mottok laget stønad fra andre organisasjoner. Høsten 1966 kunne en selv løyve 100 kroner til Amnesty. På halvårsmøtet i mai 1967 ble det vedtatt å kjøpe aksjer for 1000 kroner i AS Dag og Tid.
En forklaring på fallet i medlemstallet kan være at møtet ikke lenger var et like godt middel til å skaffe nye lagsfolk. I vårsemesteret 1966 ble det fra styret slått fast at folk var møtetrøyte. En ønskte å finne fram til andre måter å skaffe medlemmer på. Jamvel om det ble arrangert og skipet til 8 møter våren 1967. En dobling av det som ble regnet som god møteverksemd, faller likevel fram. En annen forklaring kan være bedre rutiner når det gjelder registrering av medlemmene. Et mer medvite syn på hva som kunne regnes som medlemmer, kan ha gjort at dette ikke var en reduksjon i tallet, men snarere en innsnevring av den gruppa som var faktiske medlemmer. I dette kan det også tenkes at en med vilje var operert med et altfor høyt medlemstall for å få støtte og innvirkning som organisasjon. Noen av disse årsaksforklaringene kan kanskje ha noe for seg, men medlemsfrafallet er likevel oppsiktsvekkende høyt. En oppsummering av at medlemstallet viser oss dette, er at det lå stabilt på 40 de to første årene, før det steg til 70 i 1963, 100 våren 1964, 170 høsten 1964 og 220 i 1965. I året 1966 og 67 skjedde det et dramatisk fall i medlemstallet, før det igjen økte våren 1968. På en ungdomskonferanse i 1961 ble Norges student- og elevmållag, NSEM, skipet. Studentmållaget hadde deltatt i et aktivt førarbeid for å få dette igjennom. På landsmøtet i Norges mållag i 1964 ble NSEM stilt likt med et fylkeslag, ikke uten motstand fra det eksisterende fylkesmållaget som vestlandske mållag. De frykta for rekruttering i dersom de yngste medlemmene skulle organiseres i et særlag for seg. Derfor vedtok landsmøtet at lag som meldte seg inn i NSEM og burde melde seg inn i det lokale fylkesmållaget. Disse vedtakene er grunnlaget for fraksjonsstriden mellom I-målsfolk og A-målsfolk i året 1968-1970, noe som i høyeste grad kom til å råke studentmållaget. Høsten 1964 meldde laget seg inn i NSEM, og våren 1965 inn i vestlandske mållag. Målstri og massekultur. I første delen av 1960-året var det de tradisjonelle målsakene som var viktigst i arbeidet i studentmållaget. Det nynorske skolemålet, nynorske lærebøker og nynorsken i pressa og litteraturen var de sakene en var mest opptatt av. De tidlige 1960-årene var sterkt preget av kulturpessimisme, og debatter om norsk kultur kunne overleve den internasjonale, hovedsakelig den amerikanske massekulturen. En særs viktig bok i denne sammenhengen er Sigmund Skars Mål, stri og massekultur, som tar opp disse spørsmålene. I denne perioden ble det lagt stor vekt på å vise den verdien nynorsken hadde for den samlede norske kulturen. Otten var særlig stor for den tradisjonelle finkulturen, litteratur, teater, musikk og kunst. Målrørsla hevjer fram de områder der nynorsken hadde synt livskraft. I studentmålaget ble møte om teaterskipet våren 1962. Våren 1963, høsten 1966 og våren 1967. Det norske teatret hadde gjengen fra siger til siger og var et godt døme på den livskraftige nynorsken. Påstander gikk også ut på at nynorsken ikke stod på høyde med bokmålet som litteraturmål. For å vise at enda disse påstandene og syne hvor brukende nynorsken egentlig var, ble det skipet til møte om nynorsken i litteratur og nynorsk litteratur nesten hvert semester i studentmålaget. Henrik Rytters og Sigmund Skars attdikting av Dantes La Divina Commedia hadde vist at nynorsken fungerte godt og til attdikting av meisterverket i litteratur. Studentmållaget skipet til et møte høsten 1965, der Sigmund Skar held et foredrag om Dante. I skyggen av massekulturen og bokmålet skulle nynorsken vinne terreng gjennom å satse på kvalitet. Det var denne kvalitetstankegangen som gjorde at Norges Mållag tok opp spørsmål om en nynorsk talenorm på landsmøtet i 1959. Tanken var ikke kontroversiell i det hele. En ville gi det nynorske talemålet høyere sosial prestisje.
De fleste støtter normeringstanken, og dette kom òg til å bli en sentral retningslinje i studentmalaria. Dette kom av at ungdommen fra distriktet fikk merke den lave sosiale statusen dialektene hadde i Bergen by. Et nynorsk normaltalemål var tema på møtet i laget høsten 1961 og høsten 1964. Studier i nynorsk talemål ble startet våren 1961 og våren 1965. Tesen om nynorsk som eneste riksmål var bare en trusartikkel til innad bruk. Den hadde en viktig symbolfunksjon, men ble i realiteten sett på som en utopi. De fleste sentrale folk i studentmållaget fulgte den tilnærmingslinja som Norges måler hadde fastsatt. Den gikk ut på at en skulle få nynorsken og bokmålet til å nærme seg hverandre. En arbeide som brubyggere for å skape språkfred. Praktisk målarbeid. I målarbeidet var kampen for nynorske lærebøker en av de viktigste enskildsakene for Norges mållag utover 1960-året. Mangelen på nynorske lærebøker i alle skoleslag var katastrofal. Medlemsmøtet i studentmållaget i 1960 vedtok å sende en resolusjon til styret i Norges mållag med krav om at det ble gjort noe effektivt i saken. Læreboksaken var kanskje den saken som var mest dominerende i arbeidet til studentmållaget i første delen av 1960-året. Forsvaret av sidemålsstilen var en annen stor sak. Dette var viktig, spesielt i tiden fram til 1963-64, da stilen var i fare i en ny lov om høyere skoler. Kampen ga resultat, for sidemålet fikk den stillingen som det hadde hatt. Studentmållaget arbeidet òg for nynorske bøker og nynorsk kultur i det hele. Det ble skipet til møter kring emner som folkeminne, visesong og slåttemusikk. Kjente personer som Sigbjørn Bernhardt Osa, Tarjei Vesaas og Olav Hauge vikja laget. De var alle framifrå ambassadører for den nynorske kulturen. Emnet nynorsk litteratur og bokutgivning ble dessuten drift på møtet både høsten 1960 og våren 1966. I arbeidet for en nynorsk presse hadde studentmållaget fra høsten 1963 et ønske om en egen lagsavis. Agnar Sletteland og formannen Edmund Ytne skulle arbeide med dette prosjektet, siden det var de som hadde tatt initiativet til bladutgivning. Avisa kom våren 1964 og fikk navnet Vestlandsfan. I avisa ville en vende seg til studentene ved universitetet og vestlandsgymnaser og gjøre greie for hva laget sto for. Avisa kom ut en eller to ganger i semesteret. Redaktører i de første årene var Ånung Hager fram til høsten 1965, Bjørn Jostein Årsnes til våren 1967 og Bergljot Selvåg til våren 1968. Avisa hadde store økonomiske vansker gjennom deler av 1960-året og måtte ei tid samarbeide med kontaktaviser til elevmålaget i Bergen. Mange utgaver hadde en ikke råd til å gi ut, medan andre ble støttet økonomisk fordi innholdet var viktig. Trass i disse problemene overlevde avisa perioden. Studentmålaget hadde òg tilskipinger for å skaffe tingere til det nye bladtiltaket Dag og Tid. Tanken var en moderne nynorsk dagsavis. Den skulle ikke være noe målpolitisk organ. Den skulle skrive på nynorsk, men ikke om nynorsk. Dette var en viktig sak for Norges mållag fra 1962, og stod spesielt sentralt i arbeidet til studentmållaget høsten 1964, høsten 1966 og høsten 1967. I tillegg til studieringer i bladarbeid og om kringkasting i, hadde laget sin egen pressegruppe. Den ble startet i 1960 med til dømes Arnfinn Haga og Anders M. Andersen i gruppa. Denne delen av laget skulle ta seg av publisiteten om laget og skrive referat i bladet. Ellers skulle de freiste å få inn noen stykker i vestlandsavisene. Gryende politisering. I perioden 1960-67 var de tradisjonelle målsakene de viktigste i arbeidet til studentmålaget. Men bildet er ikke fullt så lett å se på. Helt fra de første årene kan jeg merke en gryende politisering. Det er særlig to semester som skiller seg ut her. I 1962 var det i Norge diskusjoner kring spørsmålet om norsk medlemskap i EU, eller det som den gangen hette EEC. På bakgrunn av dette skipet studentmållaget en debatt om sammarknaden og norsk kultur våren 1962. Høstsemesteret 1963 var det på ny duka for politikk i laget.
Professor Torolv Solheim heller et fyredrag om Stortinget som folkemakt mot byråkratiet. Dette møtet var skipa fordi det hersket en ny vekt og en ny politisk interesse mellom folk flest. Dette gryende medvite om samfunnet omkring gjorde at studentmålaget i det neste året involverte seg i radikal politikk. Høsten 1966 ble det vedtatt at laget skulle være medtilskipa i demonstrasjonene mot krigføring i Vietnam. Men før dette ble vedtatt, var det en lang prinsipiell debatt om en burde holde fram og engasjere seg i radikal politikk, slik en hadde gjort den siste tid. Narve Bjørgo mente det var uheldig å markere seg så tydelig i en politisk sak, og forplikte alle medlemmene på et visst syn. På landsmøtet i Norges Mållag i 1965 var hovedemnet strukturendring og målpolitikk. På et bredere grunnlag enn før ble nynorskens stilling tatt opp i samband med samfunnsutviklingen. Dette var utgangspunktet for et nytt ideologisk ordskifte som gjennom det kommende året skulle føre målrørsla inn på nye tankebaner, og til dels på arbeidsfelt som lå nokså fjern fra tradisjonelt målarbeid. Det var nå mer og mer ungdommen som styrte utviklingen. Et omskifte 1968-69. I år i 1968-69 endret studentmålaget karakter på grunn av det som hendte på det politiske og målpolitiske området. Et nytt målpolitisk dokument endret målrørsla sitt syn på hva målstrid var. Samstundes skjedde det en politisk radikalisering av studentmassen som gjorde at studentmålaget gikk i samspill med de venstreorienterte studentorganisasjonene. Målreising. Den ideologiske nyorienteringen som rådde i tid etter 1965 førte til at det ble satt ned en nemnd som skulle utarbeide et nytt program for målarbeid. Anders M. Andersen, som hadde vært med i studentmålaget siden 1960, var med i denne nemnden. Tilrådingen kom ut som bok på samlaget under tittelen Målreising 1967. Dette dokumentet gjorde at målrørsla endret karakter både sentralt og i lokaler. Det nemnde rådde til var at målfolk i nord måtte konsentrere seg om målreising, styrking av nynorsken på alle felt i samfunnslivet. Tilnærmingslinja ble avvist, og tospråksituasjonen ble sett på som en verdi. Sammen med en politisk radikalisering av studentene på denne tid gjorde disse tankene at tesen om nynorsk som eneste riksmål nå ble mer enn en trusartikkel med symbolfunksjon for de mest radikale i studentmålaget. Avstanden mellom utopi og røynd hadde minket. Målreising 1967 var hovedemnet på landsmøtet i Norges Mållag i 1968, men møtet ble et rent rettskrivingsordskifte. Det at tilnærmingslinja hadde blitt avvist, gjorde at I-målstilhengerne nytta høvet til å freiste å få igjennom krav om likestilling mellom I-mål og A-mål. Dette førte til en fraksjonsstrid som dukka opp i 1968 og varte til 1970. Denne striden råka òg studentmålaget. Landsmøtet i Norges Mållag i 1969 åpna for språklig variasjon mellom I-mål og A-mål i nynorske lærebøker. Flere advarer mot dette framlegget både av pedagogiske og målpolitiske grunner. Særlig folk fra studentmållaget, Aslak Erd Helleve, Egil Lysæter, Jarle Varpe, mente det var farlig å gå så langt for å kompromisse med imålsfolket. I siste halvdelen av 1960-året var det en økende motsetning mellom studentmålaget og imålsaktivistene i vestnorske Mållag. Det førte til usemje om hva retter studentlaget skulle ha i fylkeslaget. På bakgrunn av dette utarbeidet målsmenn fra både laget mellom Anna Jarle Varpe og Arnfinn Haga et utkast til samarbeidsavtale. Denne avtalen ble vedtatt på landsmøtet i Norges Mållag i 1969, men førte ikke til noe forliking. På årsmøtet i Vestlandske Mållag i april 1970 brøt striden løs att. På dette møtet ble representantene for studentmållaget utestengte fordi fylkeslaget mente at laget ikke kunne ha representasjonsrett når de òg var med i NSM. Møtet ble sprengt, og et nytt fylkesmållag ble skipa, Hordaland Mållag. På landsmøtet i Norges Mållag i 1970 sa en klart fra at kompromisslinja hadde spilt for litt. I alle nemnder ble imålsfolk luka ut. Fraksjonsstriden var dermed snutt, og landsmøtet kunne konsentrere seg om hovedordskiftet om landsdelsplanlegging. Samfunnslinja hadde sigret over bokstavlinja, nå skulle det kjempes til vern om Bygde-Norge. Denne distriktspolitiske orienteringen er det som framfor alt kjennetegner studentmålaget i de neste årene. Artikkelsamlingen
Tur og kontrast 1967 oppsummerte nye tanker, som i tillegg til målreising 1967 endret målsettingen for målrørsla. Artikkelsamlingen la vekt på at en måtte øke den sosiale prestisjen til nynorsken. Dette kunne føre til at flere ville holde på identiteten sin, til dømes ved flytting fra distrikt til by. For det andre ble det vektlagt at målsak var samfunnssak. For at nynorsken i framtiden skulle ha et solid sosialt grunnlag, måtte en gå aktivt inn for å berge bosettingen i distriktet. Det var særlig i studentmålet i Bergen og Oslo at disse tankene ble utviklet, og det førte til en klar politisering av disse lagene i distriktspolitisk retning. Men samfunnet utenfor tidligere hadde vært særlig viktig. Innsåg jeg nå at disse tingene hadde innvirkning på målsaken. Politisering. Studentopprør i Frankrike spredde seg til grannelandet som en radikal rørsle mellom studentene og skoleungdommen. Dette opprøret var en reaksjon mot kapitalismens utvikling og fremmedgjøring av mennesker som var valgt av brukersamfunnet. En rød og grønn bølge grep ungdommen med både radikale og verdikonservative verdier. Rommet for meningsbryting og kritikk ble videre, og utopien kom at ende i den politiske kulturen. Rustningskappløpet held fram på 1960-tallet, med det som oppropet og gatedemonstrasjonene rettet seg mot var krigføring i Vietnam. USA var ikke lenger den makten som hadde berget demokrati i Vesteuropa. USA var klar til å opptre som politimann mot opprør hva som helst på kloden. USA-imperialismen ble et omgrep. Ungdommen mente at foreldregenerasjonen sin velstand var vunnet ved at de imperialistiske statene hadde byttet ut de fattige landene. Skrifter av Marx og Lenin ble gravende fremmet. Disse kreftene fikk innpass i Sosialistisk Folkeparti, etter hvert også i Arbeiderpartiet. Vietnamkrigen aktualiserte også den slumrende NATO-motstanden, siden USA var den leiende makten i NATO. Men snart stilnet NATO-debatten av. EEC-spørsmålet tok all interesse fra 1969 til 1970. Motstand mot kapitalismen og imperialismen radikaliserte studentmassen i 1968-69. Medan studentmålaget i første del av 1960-året hadde femnet om folk med ulik politisk tilknytning, ble det nå et uttalet krav at en måtte være politisk ren for å være med i laget. Med andre ord så måtte en høre til den politiske venstre siden. Radikaliseringen gjorde at laget gikk i samspill med venstreorganisasjonene, som til dømes Sosialistisk Studentforening. Disse organisasjonene og venstreorienterte aviserne, som til dømes Klassekampen, var endringer som tok nynorsken på alvor. Radikaliseringen gjorde også at studentmålaget fikk radikale formen, folk som Anders M. Andersen og Jarle Varpe var med på å sikre et venstrepolitisk preg på laget. Studentmålaget gikk inn i 1970-året med et skarpere politisk preg for å øke den sosiale prestisjen til nynorsken, og da måtte en slåss for bygdenåring. Det gjør at laget i det neste året får et sterkt distriktspolitisk preg. Det venstrepolitiske laget 1970-1972. En merkestein i endring i av studentmålaget var Volda-seminaret i februar-mars 1970, som tok for seg både distriktsutbygging i allment og kulturvernet på bygdene. Det resulterte i artikkelsamling i Mål og makt 1971, som ble et ideologisk grunnskrift de følgende par år i. Den var et resultat av de politiske og målpolitiske endringene i 1968-69. Organisasjon. Disse årene var en framgangstid for målsaken. Velviljen for nynorsken og forståingen for grunnideene i målreisingen vant fram i videre krinser enn før, ikke minst mellom studentene. En større forståing av samspillet mellom samfunnshandlinger og målsak hadde vunnet innpass. Det gjorde at studentmålaget tok opp aktuelle saker til debatt på møter, og fikk de for en videre basis som debattform. Det var ikke lenger en akademisk klubb som fungerte som ren universitetsorganisasjon. Medlemstallet øket i perioden 1970-72, mye på grunn av EEC-saken, etter at landsmøtet i Norges Mållag i 1971 hadde vedtatt ikke å gå imot norsk medlemskap i EEC, ble reaksjonene forskjellige.
Men student- og elevmållaget kunne vitne om sterk rekruttering i det miljøet der de arbeidet. Studentmållaget hadde et medlemstall på 150 høsten 1970, euro 60 våren 1971 og euro 90 høsten 1971. I året for avrøstinger om EEC kunne en melde om 250-300 medlemmer våren 1972 og 260 medlemmer høsten 1972. Ideologi. Studentmålaget mente at deler av målrøstene ikke hadde klart å tilpasse seg den nye situasjonen en drev målstri i. Det hadde lite med målsaker å gjøre å slå an høynasjonale kulturtoner og henge målet ut som en kulturell kuriositet. En måtte styrke det levende norske talemålet som nynorsken hadde sprunget ut fra, og som alltid måtte være grunnlaget for det nynorske skriftmålet. Den samfunnsgruppa som til daglig nytta et nynorsk talemål måtte derfor være grunnstamma i målreisingen. En måtte få denne gruppa til å forstå at det å nytte sitt eget mål var en del av kampen for sosial fridom og rettferd. Det tek oss over i det omstridde spørsmålet om politisering av målstriden. Norges målere stakk opp et svært romlig line som skulle samle alle politiske farger for målrørsler. Studentmålaget brøt med dette synet og mente at Norges mållag førte seg selv bak lyset. Ingen god målmann kunne stø en politikk og en samfunnsutvikling som var jamgod med en dødsdom for nynorsken. En ville derfor samarbeide med de kreftene i samfunnet som hadde tatt et klart standpunkt mot at kapitalmakten skulle dominere samfunnsutviklingen. Målrørsla måtte få politisk slagkraft. Bygdefolket måtte vekkes ved at de tok opp livsnære, aktuelle samfunnsspørsmål som hadde relevans for målsaken. Dermed kunne en få målsaken ned på jorda, der hun hørte hjemme. En ville arbeide for at målfolket skulle ta et medvite standpunkt til målpolitiske spørsmål, slik at studentmålaget kunne bli en pressgruppe i samfunnet. Politiske og målpolitiske kampsaker. De distriktspolitiske sakene som var kommet i framgrunnen i 1970, først og fremst arbeidet med landsdelsplanene, ble ført videre. Jarle Varp og Egil Lysæter fra Studentmålaget var dessuten med på å gi ut en bok om Vestlandsplanen. Jeg ville legge vekt på at en sentralisering ikke var en uunngåelig utviklingstendens, men et resultat av en politikk som en kunne kjempe imot. Likevel var diskusjonen om landsdelsplanene snart sett i skyggen av en ny stor sak, EEC-saken. Kampen for nynorske lærebøker og kampen mot EEC. Likevel var diskusjonene om landsdelsplanene snart sett i skyggen av en ny stor sak, EEC-saken. Kampen for nynorske lærebøker og kampen mot EEC var de to viktigste sakene i arbeidet til studentmålaget i disse årene. Den norske regjeringen søkte formelt om norsk medlemskap i EEC i mai 1970, og samme høsten tok motstandsrørsene til å organisere seg. I målrørsene var det studentmålaget som gikk i brodden. Studentmålaget i Bergen tok standpunkt mot medlemskap høsten 1970. Denne saken var topprioritert arbeid i laget fra våren 1971. 10. februar var det skipet til et møte om EEC, der laget sine folk gjorde seg sterkt gjeldende i ordskiftet. I Norges mållag var EEC-saker gjort til hovedemne for studiearbeidet dette semesteret. 9 studieringer var skipet på orienteringsmøter med EEC-studiearbeidet som studentmållaget skipet 12. februar. Den folkelige kulturen hadde blømmet opp i motstandskampen, og laget ønsket en bred mønstring av denne kulturen ved å stygge opp under motstand. Ellers var en med i det praktiske arbeidet overalt frem mot røysting i 25. september 1972. Kampen for nynorske lærebøker var den andre store saken i arbeidet til studentmålaget. Læreboksstået i gymnaset var tema på møtet våren 1971. Det er likevel høsten 1971 saken ble virkelig aktuell med den store lærebokaksjonen. Underskriftskampanjen den høsten hadde samlet 30 000 underskrifter. Aksjonene hadde tatt til i september på Østersjø gymnasiet i Hardanger, men høydepunktet kom den 28. oktober 1971. 30 000 elever ved 110 skoler deltok i det som nå ble kalt den største skolestreiken i norsk historie. Læreboksaken var en sak som studentmålaget hadde arbeidet mye med. Folk fra laget hadde vært på reis til en rekke skoler på Vestlandet for å tale om læreboksstoda. Høsten 1972 ville laget knytte
det konkrete arbeidet for målsaker på universitetet til en videreføring av lærebokaksjonen. Tiltak og møtesaker. Det nye medvitet om at Bygde-Norge var grunnlaget for nynorsken, viser at i møteprogrammet til studentmålaget, distriktspolitikk og bygdefolk sin interessekamp, landsdelsplanlegging i og distriktshøgskolespørsmålet var sentrale tema. Andre emner var kulturfront og målsak. Undertrykking i av det samiske målet, politiske organisasjoner og deres forhold til tilhøve til målsaker og NRK som tjener for bykulturen. Høsten 1971 skipet studentmålaget i Bergen og Oslo til et seminar om interessekampen til bygdefolket. Senere tok en sikte på et seminar om tilhøve mellom arbeiderrørsla og målrørsla. På halvårsmøtet i 1971 tok en opplagelse tilhøve til 1. mai. Det kom ikke til semje om denne saken. Høsten 1972 arbeidet en for å danne bygdefolket sin interesseorganisasjon. Studiearbeidet hadde hatt et oppsving, da særlig i samband med EEC-saken. Tiltaksnemnda var skipet for å nå folk utenfor studentmålaget med arbeidet til laget. Dette var en viktig oppgave for at målpolitikken ikke skulle bli avgrenset til studentmiljø. En liknende funksjon hadde NSEM arbeidsutvalget. Det skulle stimulere arbeidet i skolemållaget på Vestlandet og ta initiativ til å skape nye lag der det var forutsetninger for det. Dette arbeidet var stødd av studentmållaget. Konklusjon. Studentmållaget var skipet i 1960 år frem til 1968-69 ble det de tradisjonelle målsakene som stod sentralt. Nynorsken i pressa, litteraturen og teatret var sentrale områder. Laget ville være en base for landsungdom og arbeidet for å styrke det nynorske målet ved universitetet. Det var en sted for sosialt samvær, der folk med ulik politisk tilknytning samlet seg. Fra de første årene var det en gryende politisering, men laget nølte med å ta et klart standpunkt i politiske saker, fordi de ville binde alle medlemmene deres til samme standpunktet. Målreising i og politisering i 1968-69 gjorde at studentmålaget endret karakter. Målreisingen førte til at målsak ikke lenger var kultursak, men samfunnssak. Det la vekt på at styrken i en nynorsk med høy sosial prestisje og Bygde-Norge som den sosiale basisen ble rådende. Kampen for målet ble derfor kampen for distriktet. De tradisjonelle målsakene ble nedprioritert og det praktiske, effektive målarbeidet satt i sentrum. En tok standpunkt mot de kapitalistiske kreftene i samfunnet. Radikaliseringen gjorde at den gikk i samspill med venstreorganisasjonene som en del av den venstreorienterte fronten på å være et lag som fremde om personer med ulik politisk tilknytning gjengde inn i 1970-året som et sterkt venstrepolitisk orientert lag. Kjeldom. Samtaler med Nave Bjørgo, Edmund Ytne, studentmodagis i møtebok 1960-1968, studentmålaget i utklippsbok 1960-1968, Stødd Vest årgang 1960-72, Vestlandsfaren årgang 1969-1972, litteraturliste, allmenningen med flere målreising i 75 år, siden 231-275 foran av forlag, Berge Furre, norsk historie 1905-1990, side 345-350 i det norske samlaget, 1992.